ta et eksempel fra den virkelige verden. La oss se på et eksperiment, der vi da ser for oss at vi har følgende objekt, om vi kan kalle det element, I eksperimentet M for mann, K for kvinne og G for gravid. Eksperimentet blir da at vi trekker en tilfeldig person. Og utfallsrommet, jeg skal forklare utfallsrommet ganske snart, men det veldig viktig å skrive opp utfallsrommet. Skal man bli litt fliring, men det får vi tåle. Utfallsrom. Utfallsrommet omega, det en mengde, og det et annet type objekt enn tall. Og nå ser du at vi har også en mengde, og vi kan ha da mann, gravid. Jeg skal komme tilbake til det snart, som sagt. Og så har vi komma, det ett utfall. Neste utfall da mann og gravid not. Så har vi komma her, kvinne, gravid og kvinne, gravid not. La oss se på det her. Dette altså en mengde, og det består av fire utfall. Altså omega lik mengde, og omega har fire utfall. 1, 2, 3, 4. Hvert utfall består av en to-tuppel. Hvert utfall, hvert av de fire utfallene to-tuppel. Det betyr at det liksom to egenskaper forbundet med hva slags hvert enkelt utfall, og de egenskapene kjønn, mann eller kvinne, og gravide eller ikke. Så derfor sier vi to-tuppel, og det ofte sånn at vi har parentes å komme mellom. Så det en, sånn som det her, komma, utfall 2, komma, utfall 3, komma, utfall 4. Vi kunne skrive sånn på en kompakt måte. Dette trenger dere ikke å skrive opp, bare slik at dere ser det. Slik at vi blir litt familiær med definisjonen. Det blir litt formalisme dette her, og litt rann sånn omstendelig I et litt enkelt eksempel. Men når vi skjønner formalismen og det fundamentale, da blir det, mener jeg om å ringe helt sikker på, at da blir det enklere etter hvert. Når vi liksom gjør et stort nummer ut av det fundamentale, så forstår dere mer senere. For vi kunne ha skrevet det sånn, utfall 1, komma, utfall 2, komma, utfall 3, komma, utfall 4. Det fortsatt en mengde. Men da, hvor utfall 1 lik da mann, gravid, utfall 2 lik mann, gravid, not, og så videre. Der hvert utfall to-tuppel. Sånn kunne vi ha gjort det, men det blir så mye formalisme at vi skulle gå liksom rett på sak. Greit. Så står det her. Så definerer vi en begivenhet, tre stykker, begivenheter. Hva var en begivenhet for noe? Dere som husker det? Hva en begivenhet? Delmengde, ja. Delmengde av hva? Yes. En begivenhet en delmengde av utfallsrommet omega, så hvis det skal være en delmengde av de fire, så må det være tre eller mindre da. Kanskje to. Jo, men hva en mann? Begivenheten mann? Jo, det en mengde. Mann en mengde. M her nå. En mengde. Og det består av to tupler, nemlig mann gravid og mann gravid not. Det de to utfallene som vi kan definere som M. Og M en mengde. Må vi kalle det M for det at det dreier seg om mann. Ok, og så det K da, tilsvarende. K en mengde, og det består av to tuppel, nemlig K gravid og K gravid not. Mengde slutt. Og så tar vi G,
mener jeg, det er da mengden som består av delmengden denne og denne. For da, disse to her er de gravide utfallsrommene. Og da kaller vi det for G, er summen av dem bare. I en ny, og summen skriver som en mengde. Altså, mann, gravid, komma, kvinne, gravid, komma, parentes slutt. Nå har vi definert tre begivenheter. Anta at, og nå kommer antagelsene i problemet, anta. Og det er jo sånn på jorda her med 6 milliarder mennesker at det er 50-50. Så det er en bra antagelse. Anta at sannsynligheten for mann er det samme som sannsynligheten for kvinne, nemlig 0,5. Det betyr at hvis vi skal trekke en tilfeldig person på jorda med 6 milliarder mennesker, hva er sannsynligheten for at det er en mann? 50%. Så det er en rimelig antagelse, synes jeg. Og så antar vi at, dette er bare antagelsene, at sannsynligheten for at en person er gravid, at det er 3%. Så det er bare, det er det som er antagelsene. Og da kommer spørsmålet. Hva er eller sannsynligheten, og hva er sannsynligheten for at du er mann eller gravid? Altså, Finn, hva er det oppgave å spørre om? Jo, du spør om en sannsynlighet. Altså, du spør om en P. Vi spør om en P. Og hva slags matematisk objekt må stå inne i P-en? Mengde. Riktig. Det matematiske objektet som står inne her er mengde. Og den mengden vi spør om her er M eller G. Og det er det vi skal finne. Løsning. La oss se på det her. Vi skal finne, og det her betyr at hvis de trekker, la oss si at dere er hele verden da, så trekker jeg en tilfeldig person av dere, og trekker, hva er sannsynligheten for at dette her er en mann eller gravid? Jeg tar ikke stilling til om den personen er gravide personen er mann eller kvinne, det skal jeg komme snart tilbake til. Men jeg sier bare at det er en mann eller gravid. Kan du se på det? Det her, la oss tegne et Venn-diagram. La oss tegne et Venn-diagram. Venn-diagram. Og det her er bokstavlig talt hele verden. Og nå har jeg lyst til å gjøre det litt annerledes enn her. Jeg vil tegne en sånn strek. For det behøver ikke være rette streker. Så la oss si at det her er da K, og det her er M. Og det er meningen at det her skal være 50-50 da. Det er ikke alltid proporsjoner av sånne Venn-diagram, det er bare sånn prinsippskiss da. Og sånn, da har vi splittet opp hele verdensbildet i to. Ja, men klart vi har lov til det. Det har vi lov til. Og så er ene halvparten er mann, og andre halvparten er kvinne. Så skal vi tegne inn gravid. Jo, så vet vi jo det. Vet at mann og gravid. Ja, det går ikke. Så det er en tomme mengde. Så det betyr at gravidbegivenheten må ligge her. Som et underrom i den riktige halvdelen. Altså, det er ikke slik som dette her da. La oss si at det har vært sånn. Sånn. Dette er ikke riktig. For hvis du har mann der og K der, så det er jo ingen menn som er gravid. Derfor så er ikke dette her riktig. Derfor så må den G-en være på den siden der. Ok. Så en ting til. Hva dette betyr at mann og gravid? Vi har et ord for dette her. Dette her, er det og eller? Og. Så hvis vi tar da sannsynligheten av den der, hvis vi tar P på begge sider, skal vi gjøre det?
Hvis vi tar P av den karen her, det blir litt trangt. Jeg skal bare vise dere en ting, hvordan vi kan gjøre det. Er lik, og så U er sånn som dette. Hvis vi tar P på venstre sida, og så tar vi P på høyre sida. Hva den karen her? Hva P av den tomme mengde? Null. Så det betyr at sannsynligheten for mann og gravid er lik null. Med andre ord, hva dette her for noe? En umulig begivenhet. Så dette utfallsrommet en del av utfallsrommet, men det en tomme mengde. Og hva den sannsynligheten for tomme mengde? Hva sannsynligheten for tomme mengde? Jo, det null. Med andre ord, det en umulig hendelse. Ingen mann kan bli gravid. Ok, men en ting til her. Dette her jo og sannsynligheten som overlappsannsynligheten. Overlappen lik null. Hva det ordet vi kaller for det? Disjunkt, ja. Disjunkt. Hvilken setning gjelder da? Den har dessverre visket ut nå da. Den spesielle addisjonssetningen, helt rett. Helt rett. Hvis vi forstår formalismen her, så står vi så mye sterkere når oppgaven blir litt vanskeligere. Med andre ord, da gjelder den spesielle adsetning. Spesadsetning, som sier at P av mann og gravid, det lik P av den ene alene, pluss P av den andre alene. Og hva sannsynligheten for mann? 50%, eller 0,5 da, som vi sier. Pluss, og hva sannsynligheten for gravid? 0,03. Og dette her den avanserte matematikken vi stort sett trenger da. Legge sammen tall og legge sammen litt brøkker og sånne ting. Og det her blir 0,53. Ferdig. Dette betyr følgende. Hvis dere en stor urne, og vet dere hva en urne er? Det er en stor bolle der vi bare trekker lappa fra. Noen som ser på Champions League-trekning og sånne ting, da er det store kula, eller vikinglotto, så er det bare kula de trykker. Så hvis de nå, la oss si at dere er hele verden, så trekker jeg en tilfeldig person, og så før jeg ser, hva er sannsynligheten for at den personen jeg trekker er enten en mann eller gravid? Det er 53. For det er, hva er sannsynligheten for at i trekket en mann skal være her, skal det ikke være eller, skal det ikke være det? Det var det jeg spurte om, var det ikke det? Finn mann eller gravid, var det, der skrev jeg en liten feil. Eller. Så dette betyr at hvis jeg trekker en tilfeldig person, den personen der er da mann eller gravid, hva er sannsynligheten for det? 53. Se alt vi har brukt, folkens, av formalisme. Og når det blir vanskeligere oppgaver, så overlever fortsatt formalismen. Se her. La oss starte helt fra begynnelsen. Det er så viktig dette her. Utfallsrom. Jo, vi har fire utfall i utfallsrommet. Og da er det to tupel. Hvert utfall er to tupel. Og så vet vi at, så definerer vi oss nye begivenheter, som er delmengder, altså underrom. Det her er den to her. Altså, disse to her utgjør mann, disse to her utgjør kvinne, og disse to her utgjør gravid. Så vi har kalt da bare en ny sak, G. Det er lik disse to utfallene her. K har vi kalt disse to utfallene, og M har vi kalt disse to utfallene. Så vi har definert oss tre begivenheter som er underrom av hele verden. Dette er hele verden. Fire utfall i verden. Så det er en liten verden, men dog. Så er det en sannsynlighet de spør etter.
De spør etter et tall. For en P av en mengde. En P av en mengde. Ja, må jeg viske ut den her da. Er et tall. Så vi skal finne sannsynligheten for at dette inntreff. Sannsynligheten av en mengde, og det er et tall. Og sannsynligheten for det er 53. Og da kommer det vanskelig. Hva betyr dette? Jo, det betyr at hvis dere er et hav hele verden, og i trekker en tilfeldig person, og så spør jeg, hva er sannsynligheten at den personen jeg har i handen nå som jeg har trukket, at den personen er mann eller gravid? Den situasjonen jeg ser på, er at jeg antar, det er betingelsene som jeg forenkler verden med, at det er 50-50 i verden, det kanskje, kan vi diskutere det, og om det er om det 50-50 her, det vet jeg ikke, men sånn noenlunde. Og så la oss si at det er 3% av befolkningen i verden som er gravid til enhver tid. Og hvis de da trekker en tilfeldig person i hele verden, og spør hva er sannsynligheten for at den tilfeldige personen de trekker er enten en mann eller gravid, så svarer 53%. Og jeg har brukt hele maskineriet. Aksiomene jeg har til og med brukt, at jeg har brukt og-mengden, jeg har tatt P på begge sider, jeg har brukt begrepet disjunkt, som egentlig er bare et hippt ord for overlapp eller ikke, så hvis dere har lyst til å tenke litt i enklere termer, bruk overlapp eller ikke. Og så har jeg bare brukt det at sannsynligheten for den tomme mengde er null. Et av læresetningene. Så hvis vi alle sammen nå tar og ser her nå, så ser du at jeg kommer ikke gjennom det neste eksempelet, om eksempel buss til Kristiansund. Det kommer ikke gjennom i dag. Så det må dere se på selv. Så det betyr at på mandagen, vi er ikke ferdige enda, vi er ikke ferdige, vi har 3 minutter igjen. På mandag 14. blir det, så begynner vi direkte på sannsynlighetsmodell. Det betyr, det er veldig viktig, vi har fortsatt 3 minutter, de trenger. Det betyr at når vi er ferdige med gravideksempelet, som vi nå er, så skal vi gjøre det her med busseksempelet i Kristiansund. Og det er altså total sannsynlighet og tvillingssetningene vi bruker da, og det er litt komplisert, det eksempelet der, synes jeg. For å lære veldig mye, og det hopper jeg glatt over, og går rett på diskret sannsynlighetsmodell på mandag, nei, på tirsdag. Så en liten ting til. Dette er øvingsoppgaver, og vi har ikke lært nok enda til å begynne på den enda. Så denne innleveringsfristen er søndag 26. januar, så det var det, ja, 2,5 uker til. Så dere i praksis har 3 uker på denne, fordi vi må komme i gang. Men vi har ikke kommet langt nok i teorien enda, fordi at dette her dreier seg om kombinatorikk, og det skal vi begynne med neste uke. Så hvis dere har lyst til å tjuvstarte på denne, da må dere starte og se på disse 3 videoene der. 4 situasjoner og 3 formler. Så når dere har sett disse 2 videoene, som vi da skal begynne med på tirsdagen, da er dere i stand til å gjøre den første oppgaven. Så dere kan velge om dere vil vente til tirsdagen, til vi har gått gjennom her. Eller hvis dere ikke greier å vente, så kan dere tjuvstarte, frese gjennom videoene, og så begynner jeg. Så en liten ting her, jeg tror det er en sånn, skal vi se, vedlegg. Jeg tror det her er vedlegg B, som er på oppgave 1 her, på side 392, det er feil akkurat det. For vedlegg B, hvis vi ser på det, så er det helt bakerst her, det vi skal begynne med på mandagen altså. Som er 400 og et eller annet, lurer jeg. Det er 419 begynner det på. Så det er kombinatorikk, vedlegg B. Og det er det vi skal begynne på mandagen, så alt sammen er da bare å gå inn her og se det på videoen der. Der, busseksempel, og deretter mener kombinatorikk der og urnemodellen. Så dere ser på seg videoene der, da er dere i stand til å gjøre øving nummer 1. Ja, spørsmål? Ja, det er et bra spørsmål. Øvingstiden er neste uke, ja. Det blir det. Så jeg må bare prøve å få hjelpelærere, så spre det glade budskap, for jeg har ikke fått noen hjelpelærere enda. Så si fra til folk om at dere kan søke. Ja. Jeg har holdt samme spørsmål. Ja, samme spørsmål. Takk for i dag. Vi snakker neste uke. God helg.